år med tenking og grubling og handling og dårlig planlegging, er jeg faktisk endelig på vei. 2 måneder, 14 land, tur-retur Armenia. Det er i hvert fall planen. Jeez! It's finally happening. I'm really excited. Raining, and I hate rain. I wonder if I look as fresh as Itchy Boot does. Good morning, internet. I don't think so. I don't like it. Oh, what a horrible day! Bloody horrible. Hey man, Ein Auto ist vorbei. an der rechten Seite. Genau. Det er trangt og fælt på den Orlaus Ekspress. Men vi hadde god stemning underveis da. Okay, so we finally got off that awful Orlaus Express train. Poor tall Erik, he's not made for those trains. He really scratched his helmet a lot. Coffee. Nice. Thank you. Thank you. We are 1 minute into our drive today and it started to rain. Været oppe i Dolomittene ble såpass dårlig med regn og lyn og torden og kaldt, så vi fant ut at vi dro ned på sletten igjen og bare satte kursen rett mot Bologna. It's 32 degrees and I'm in full rain gear and I'm melting. But if I take it off, I know what's going to happen. Then hell breaks loose again. Vi hadde også et par fine dager som turister i Bologna, denne byen som er kjent for sine skeive tårn, historie og de overbygde fortauene, Portici. Now we are in the small village of Bertinoro, where the ACT starts, and we are desperately looking for coffee. Et av målene med Italia var å kjøre Adventure Country Tracks, ACT, som er grusveier som skal passe for litt tyngre adventure bikes som de vi har. Careful. Really? Ja. Bloody awful weather in Italy and the whole trip until now. Og det gikk jo fort slik det måtte gå, det. Regnet hadde vasket ut veiene og gjort dem ganske grisete. Et øyeblikks uoppmerksomhet, og du går på snø. Å snu oppi der er ikke til å tenke på, så da var det bare å praktisere alt man har lært da. Med å slippe seg sakte bakover ved hjelp av kløtsjen, og en stødig nederlender. Den kvelden slo coviden til for fullt. Det forklarer kanskje litt av den dårlige stemningen oppi lia der.
Okay, we did do a piece of the ACT, even though we didn't get very far. And then I had the COVID. So, but anyway, I'm now an official ACT member and I'm going to put the sticker on my bike. I can feel the joy of motorbike riding returning today. It's so much better. Yes, it is. It's a nice route, this. This is very nice. Even better than ACT. Ciao. Okay, va bene? Okay. Oh, the best coffee in the world. Norwegian coffee. From Bergen. Salve. Parking in the street on the left. Queste qui no. Vi visste utmerket godt at vi hadde gjort noe galt som kjørte inn i disse små bakgatene. Men politidamene var kjempegreie, de. Om natta fikk vi stå foran rådhuset bak låste porter. Om kvelden var det stor landsbyfest, og det italienske publikummet de koser seg på en veldig rolig, disiplinert måte. I had no idea that the Abruzzo region is so beautiful. Og ikke bare Abruzzo, men også Marche og Molise og hele østkysten nedover. Det var fantastisk for motorsykkelkjøring. Kaffe doppio per me. I thought after the first week I will never ever like rain again, ever. But now it will be actually quite welcome. It's 33 degrees. 37, I hear 37, 38. Yes, we have 38, 38, 38. Someone higher, 38. 39, yes, we have 39. Det går bra, men det er forferdelig varmt. Det er den eneste måten å holde ut på her og gjøre dette her. Det kan ikke seg. Det kan ikke seg. Vai due. Ok. Fra Brindisi er det en fin liten nattseilas over Adriaterhavet over til Igoumenitsa i Hellas. Okay, Igoumenitsa. We're in Greece. Beautiful road, beautiful weather. It's up here it's only 26 and it's drier than in Italy. Vår første greske taverna og vår første greske salat. Du vet, en som virkelig smaker tomat, agurk, oliven, feta. That was actually a little scary. The insect hit me and I fell down in the helmet. I didn't think so much more about it until it stung me. 30 seconds after, my whole face was on fire and I had a little difficulty of breathing. Stopp meg på haka, du. Men vi trøstet oss med å ta inn på turens så langt mest eksklusive sted. Et sted med sånn uhørt luksus som til og med bagasjetraller. What a beautiful morning. It's 25 degrees. So nice. Trying to find some place to make coffee and have my 15 minutes sleep.
Erik er turens selverklærte barista. Han har med seg alt, kaffebønner, kaffekvern, filter og oppsats, hele greia. Når vi nærmer oss den tyrkiske grensa, kommer vi inn i et ganske dystert område. De mørke åsene er helt avsvidde. Det raste noen forferdelige skogbranner her i 2023. Det var mange som omkom, blant dem en gruppe med flyktninger som hadde tatt seg over grensa fra Tyrkia til Hellas og ble fanget inn i flammehavet her. Den lille sideveien som Google hadde pensa oss inn på, den brakte oss merkelig nok nesten helt fram til grensebommene. Og deretter fulgte vi rådet fra han tyrkiske motorsyklisten vi traff, bare snike seg så langt fram som overhodet mulig. Og merkelig nok så lot de oss få lov, kanskje fordi det er så varmt. Denne første ordentlige grensepasseringen mellom Hellas og Tyrkia gikk veldig greit. Det skulle ikke være tilfellet med alle de andre som kom. Hello. Hello. Have you got anything for customs declaration? Not at all. Can you open this one, please? The top box? Behind this. Yeah. Where are you coming from? Norway. Norway, but careful this car. Ah, oh, yeah. Sorry. We made it! Yeah. Where to park? Another part? Yeah, sure. Oh. So it's too early to celebrate? We have officially reached Turkey! Yoo-hoo! I don't think that took us more than an hour or something altogether. Erik er ikke fremmed for litt kappkjøring ut fra lyskryssene, men i konkurranse med de lokale som kan alle snarveiene, da er det bare å gi opp. Fantastic! We went into this motorcycle shop to get some contact spray. So this guy now is guiding to another place where they have the real stuff. Nå har vi fått fiksa spray, og skal ta oss med til et hotell. My bike isn't working today. The blinkers, nothing works. Et svett lite øyeblikk akkurat der, men Erik er en teknisk type, så snart var vi på veien igjen. Fikk med oss en bit av tyrkisk tett, og dette området var en stort sett grei. I'm not going down there! Remember to check that the side stand is on stable ground before you leave the bike. Det er for så vidt helt greit det, så får man praktisert litt av det man har lært om å rette opp igjen velta sykler. Overalt hvor vi kommer synes ungene det er kjempespennende med disse svære syklene. Videoya katılın arkadaşlar. Videodayız. Og ikke minst de lange snålingene som kjører rundt på dem. Vi ble tatt imot med en helt utrolig vennlighet. Her er vi jo på en kafé hvor vi ikke kunne betale med kort, og vi hadde ikke noe cash. Men det var ikke noe problem. Verten ga oss kaffe og te og kjeks, og når vi skulle dra så fikk vi hver pose med mer drikke og kjeks til turen. God tur! We missed an Italian couple. Now I found them. Perfect.
var vi fremme ved det første store delmålet, Istanbul. Her er allerede tredjemann Gaute og kona Tone på plass. Triumviratet er samlet, og vi er klare for å gjøre Tyrkia. Mer om det i neste episode.